entréen til Oslo Grand Prix 2024. Bussen oppe bak startvingen. Cirka 100 meter til start. 1,2 millioner kroner heder og ære på spill. Bilen øker farten. Oslo Grand Prix 2024 i gang. Fire Joviality følger bilen. Blåser til tett. Til opp for 7 Beartime. God start, 5 Banderas Bi havner på utsiden av 2 Devilish Hill Galoppboks og 3 Extreme. Dansken helt borte, 7 Beartime har gjort det vanskelig for seg. Det norske håpet, 8 Seth Poco, han tredje sist. Der fremme så det 4 Joviality som leder, har dempet veldig på tempo til 500 meter. Posisjonene har satt seg. Kunne nesten Erik Adielsson drømme om en bedre åpning på løpet? Nei, det kunne han ikke, men nå kommer Adrian Colgini. Han setter fart bak Barak Feis og kommer til å legge press på T-testen. 9-5, første 500 meter, 6 Barak Feis oppe på siden, annen utvendig. Noterer vi for 5 Banderas Bi, tredje utvendig, 9 Kentucky River med i lederyggen. Der sitter Geir Vegard Gunnarsen, 2 Devilish Hill, tredje innvendig for 1 Ades de Vandel. Fjerde hesten på innerspor nå 8 Seth Poco. I det vi kommer til første 1000 meter. Joviality har fått dempe, men ikke mye. 9,9 VM-en første 1000 meter. Så Adrian Colgini var oppe til Joviality for å gi en liten trykk, så hun kunne bli litt het på den mellom 500 meteren der, og det har han fått til. 900 meter igjen til mål 4, Joviality. Hun vant Derby i fjor, da vant hun foran Barak Feis, som lengden bak i annet spor her i Oslo Grand Prix 2024 i lederyggen på Devilish Hill. Annen utvendig for Gocciadoro og 5 Banderas Bi, tredje utvendig. Nomini Kentucky River, tredje hesten på innerspor, fjorårsvinneren 1 Ades de Vandel. 1500 meter, farten 10,5. Ja, da drar han øreproppene bak Barak Feis i dødens. T-Stolder Show, han henger ikke helt med i fjerde utvendig inn mot den siste svingen. 4 Joviality ser strålende ut, har en lengde tilbake til 6 Barak Feis. Ingen åpning for 2 Devilish Hill. Her kommer 5 Banderas Bi. Nå får vi åpning for Gunnarsen. Med nummer 1 Ades de Vandel. Her kommer også nummer 9 Kentucky River, men det Joviality som leder ut i oppløpet. Han pakker og pakker og pakker. Devilish Hill leter åpningen sin. 5 Banderas Bi kommer, 2 Devilish Hill for åpningen. Han har ikke mer å kjøre med Adielsson. Det Banderas Bi. Her kommer Kentucky River, men det Gocciadoro. Det Banderas Bi. Hvilken dramatikk som utløses i en seier av de sjeldne når han vunnet Oslo Grand Prix også. Banderas Bi etter den opplevelsen.